Velkommen til en ny episode av Raft med meg og ho Karoline. I dagens episode skal Karoline male, og jeg skal begynne å researche disse satellittgreiene. Vi må først researche kopper. Da kan vi lære batteri og circuit board. Og da må jeg lage et circuit board, skal vi se. Kan jeg smelte flere av disse? Det kan jeg. Må vi bare planke. Jeg har spurt hvor det går, og så legger det ut. Ja, jeg hørte ikke det heller. Ja. Det går greit, det er bare det at jeg malte første veggen min feil, på feil vegg, hører du? Feil farge. Da har vi en circuit board, vi har fire, det er bra. Ah. Det er bra at fingrene hennes fungerer. Og hvor jeg gjorde jeg circuit board sånn, du? Nei, det var... Haien angrip! Karoline, hvor ble circuit board sånn mine? Det vet jeg ikke. Hva er det jeg driver og møste alt før i dag? Ja, men det er bare å gå og plukke opp i collectionet. Jeg skal se om jeg fikk dem oppi. De ligger ikke her. Hva? Du la det sikkert i kiste. Jeg tror... Jeg skift og så trykte jeg på den, så jeg skulle gå inn i research table, men... De ble borte. Jeg har ikke ressurser til å lage nye. Jeg kastet bort 8 kopper da, eller? Men vi har jo sånne ting som hos da. Vi kreftet 1. Så dreier vi den opp og researcher sånn. Antenne, satellitt og en sprinkler. Ok. Hvor legger det? Hvor legger meg? Ja. Jeg husker ikke hvordan seng som var min, jeg tror den var min. Hæ? You can't fall asleep there. Åja, ja, ja. Right. God morgen! God morgen, god dag. Det er nu mørkt. Ja, ja. Skal vi se, da må jeg få smelta mer i koppen. Nå har jeg kastet bort veldig mye. Sånn. Og så skal vi begynne å bygge. Da må jeg ha alle disse plankene. Og så må jeg ha noe plastikk. Sånn. Jeg lover, jeg kaster ikke bort maling, altså. Ja, det bryr ikke meg ferdig med maling. Hvor mange var det du sa? Jeg må ha 4x4, ja. De to er... Ikke mer. Det koster en god del planker, da. Så du må jo kanskje bygge ut hvis du ikke har plass. Søt. Skulle være fornuftig, 1, 2, 3, og så tar vi 4 der. Og så bygger vi rundt, i tilfelle haien angriper. Det er lurt. Sånn. Er det ikke mer? Nei. Så bygger vi disse her, for vi må ha den 2 etasjer høy, og med 2 av disse så får vi 2 etasjer, men det er egentlig bare 1. For oss. Men det er 2 for spillet. Da må jeg ha mye planka. Ja. Jeg er tørst, jeg har vann. Og så... Jeg kvelte ut vannet. Sånn da, vi spiste, da drukket, og så skulle jeg ha planka, men det vil jeg fri for. Ja. Jeg kan smelte mer av disse. Har du noen planka? Ikke som jeg kan gi bort. Vi trenger til huset. Samle litt fra disse nettene. Ja, du kan ta fra nettene, ja. Nei! Oh no! Jeg tror ikke det er smaken. Oh nei! Skal vi se. Sånn, du må ha mye planka, ja. Men, det kommer noen exciting news for Raft. Jeg vet ikke om du har fått med noen oppdateringer. Nei. Det skal komme en rotte og nye destinasjoner. En rotte? Da, eller? Jeg råtte. Jeg tror... Nå skal jeg ikke si det for sikkert, for de har ikke avslørt noe. Men min teori er i hvert fall at de skal ordne til sånne skip. Som ligger og flytende, så holder på å slukne den i vannet, skulle jeg si. Ok. Det er min teori, da. For det ser sånn ut på bildene de har liksom lagt ut. Det kommer også nye elektriske ting. Og det kommer en ny sånn... Hva kaller det? Sånn receiver. Ja. Ja, det kommer en ny slike inn med 4 forskjellige
valgpunkt på en måte, der du kan gå tilbake til destinasjonen du har vært på. Og så må jeg markere om det er stor øy, radio tower, eller en av to hemmelige tingene da, som ikke har kommet ut enda. Ja. Pluss at det kommer safe, med masse goodies loot oppi. Nice. Og så var det noe sånn, jo, vi får tak i sånn flashlight, for at de skal endre om seg cavesa, til at det skal bli mørkt i stedet. Så da må vi ha flashlight for å kunne se noe hjemme da. Ah. Det er ikke så gøy på da, men... Høres gøy ut da. Ja. Så det er min drøm er jo det at de skal få i gang Zootopia. Er ikke det dette? Nei, Zootopia. Zootopia, det er en film. Ja, det er en film. Hva heter det? Zootopia? Nei. Utopia. Ja. Ja. Så håper nå det at de kommer nærmere den futureen som den er da, på en måte. Ja, jeg tror alle som spiller Raft har ventet på den. Det er greit nok at de legger inn noe sånn i mellomtida, men når skal vi virkelig få se? Hva tid skal vi få det vi har ventet på så vi starter å spille Raft? Det er liksom... Ok, skal vi se, vi skal ha en antenne der. Og der. Og der. Og så kommer receiveren, eller hva det heter, her. Men da må jeg med planka. Jeg blir litt gartner, jeg. Men du er bra heldig, du som bare kan gå og bruke malestasjonen jeg bygde. Trenger ikke å tenke på det, det er bare å gå og produsere maling. Ja, men også må jeg nå sponse med vatten og sånn her, da. Ja, ja. Det er jo null stress. Null stress, i og videre, ass. Yes. Følger vi med om det kommer noe øye og sånn også? Kommer til å trenge mer metall. Jeg gjør det for det. Ha igjen angrip! Hører den? Hører den ikke? Nei, jeg tok den. Åja. Sånn. Skal vi se. Jeg trenger planka til absolutt alt jeg skal gjøre. Sånn. Må vi ha en trapp opp dit, kanskje? Ja. Vi kan bare lage en stor trapp, da. Vi kan bygge ladder. Ja. Ladder er kanskje fint. Det er litt mer sånn diskret. Trenger litt mer planka, bare. Så trenger jeg nails. Det ja, det var en ting jeg skulle spare på. Jeg har litt scrap. Jeg er fan scrap. Jeg har 17 etter jeg nettopp laget 3 nails. Men jeg lurer på, jeg må gjemte unna noe for at dere ikke skulle stjæle. Nei, det har jeg ikke gjort, vet du. Stjæl jo ikke, herregud. Jo da. Sånn. Kanskje den stigen egentlig ikke burde stå der. Det er mitt. Det er jo litt bortkastet da. Har du i øks? Ja. Kan du gå og rive ned stigen? Ja. Ok, jeg trenger min nail. Fikk du noen planks for det? To. Kan jeg få det? Tre. Takk, takk. Fikk du nailsene tilbake? Ja. Kan jeg få tilbake nailen min da? Ja. Vi får se der. Thank you. Vær så god. Jeg trodde seriøst det at de hadde mer scrap enn de hadde, men... Da kan jeg sette receiveren der. Og så må jeg ha batteriet. Der. Turn on. Det står too close. Søker du 4x4? Jeg skal komme opp og se. Alle antenner er på nært. Alle? Ja, det er kanskje 5x5. Jeg kommer opp og ser det. Jeg synes dette ser veldig mye mindre ut enn det du bygde på stream. Ok, men hvis du prøver å sette... Nå tar jeg bare en rå sjans, ja, ass. Ja, den funket, den funket. Ser? Ja. Alle? Nei, den ene. Den du flyttet. Sånn.
Sånn! Og vi skal rett frem. Hva er det vi egentlig skal finne? Tårnet, eller har vi vært på tårnet? Nei, vi må finne tårnet først. Jeg har nettopp bygd receiveren. Jeg har nettopp bygd det her, selvfølgelig må vi finne tårnet først. Tar du å sette seilet, så vi bare kan kruse dit i full fart? Ja. Det er rett frem. Ja, jeg jobber med saken. Jeg har ikke så bra p... Får det til. Ja. Jeg har ikke så bra PC som du gjør, vet du. Det er rett frem, og så etter hvert må vi nok litt til høyre. Ok. 391. Jeg ser det. 390 hva? Jeg ser tårnet. Åja. Gjør det? Den er der. Jeg gjør det. Mhm. Skal vi svinge litt her, da? Eller... Ja, bitte litt. Det er ikke mye. Skal vi se. Jeg kunne tenkt å samle litt av det som kommer til tønne og sånn. Til skrap, for jeg må... ja. Jeg skal bare tømme inventoren min litt grann. Ja. Og en pretty much veldig fattig. Er du fattig? Ja. Jeg tror det er å faktisk ta med bare en quick dukkert under til tåne med... tårne mens du... Tåne. Skal vi plassere så at vi kan bruke den rampen vi har til å komme oss opp der? Ja. Du må nå... Oi. Destinere meg litt, for at jeg aner ikke hva jeg holder på med. For at du er mest til høyre. Ok, fortsatt står. Jeg skal fikse den plattformen, jeg har ikke planke. Jeg får en planke der. Sånn. Og en planke... Få, takk. Og så. Hvor mye til siden skal vi? Bare si stopp du. Jeg går opp her og så ser jeg. Vi må litt mer til siden, tror jeg. Litt mer. Det var ikke bare lite ekkelt da. Hele det store havet under meg. Skal jeg komme og skubbe deg eller? Nei, det skal du altså deles ikke. Du? Skal vi ta ned den jæderst? Åh, nei. Nei, ikke gjør sånn. Du, jeg er helt svart. Jeg blir å quitte hvis jeg ramler ned. Jeg blir til å trykke escape og forlate gamet så fort at jeg ikke treffer vann en gang for å gjøre det. Skal jeg mer til høyre, eller? Ja. Så har jeg stoppet da. Jeg tror vi kan seile fremover og så til høyre etterpå. Og stopp. Ja. Stopp! Sånn! Jeg er oppe. Skal vi se. Har vi noen bokser her inne? Luta altså inne der, så luta jeg det som er under bakken. Jeg fant en crate. Ui! Ja, jeg tenkte å gå ned på litt sånn... resources. Det var der hoppet, vet du. Det vi brukte 40 000 forsøk på å klare. Klart det på første forsøk. Nei, så bra. Null stress. Så går vi her, der er haien. Skal ikke ramle ned i vannet. Over her. Her har vi scrap. Og plastikk. Trenger egentlig ikke plastikk, men scrap er alltid fint å ha. Det har vi i hvert fall funnet ut. Se, hvor skal jeg nå? Ikke her inne i hvert fall. Jeg skal opp her. Og så skal jeg opp her. Sånn. Jeg klarte faktisk på første forsøk. Her er en boks. Og en tavla som sier Utopia. Det er jo Caroline ikke klart å komme på i stedet. Vi håper at snart kommer i spillet at vi kan finne det her. For det eksisterer ikke enda. Men er det trygt? Er det folk der? Og hvor er det? Det er der eksen er. Vi må finne det. Vi ser jorda, 2028. Ok, dette er jo frem i tid, da. Jo, men herregud. Det må noe utvikles for alle, fordi... All isen smelter, så Australia er under vannet. Vi er i Australia, da. Siden alt er vann. Vi ser hvordan kommer man ned igjen. Og du har jo dykket under og hentet ressurser. Jep. Det er jo tar det som er på botten her nå. Hvis jeg var det noe mer her. Det elsker.
Men har jag inte varit med i stund så. Det är ju bra. Ja. Och så i ny uppdatering så ska man uppdatera tornet. Tornet. Mm. Korsen torn. Ta tornet vi är på nu. Ja. Det ska stå med det du går på. Plastik. De ska lägga lite mer rustik, leka att det är lite som liana och det ser gamlare ut om andra år. Ja, det likar jag. Gör det inte? Jag syns alltid creepy. Det här vart du bytte hajen, hört det? Ja, men det är inte nog att dra på mig. Men nu kommer jag hem upp och där. Vi gör sån här, vi Karolina. Det var lite artigt, han angrep mig kun två gånger i löpet av hela den turen jag var nere. Jag hade sharkbait på mig. Kastade du det ut? Ja, för jag kommer inte upp på den. Åja. Oh, ja, men vi väntar. Jag kommer inte tillbaka för en angrepp. Så nu är det tryggt. Herregud, vad äckligt det där. Jag syns den där är skicklig creepy. Sån undervannsgrejer, ass. Ja, jag har tagit det. Ja, jag har inte tänkt att gå dit. Nej. Med føten til det tårnet, så jeg synes sånne, sånne oljeplattformer, sånne, jeg synes det er dritcreepy. Så det her går under samme kategori. Har du sett den filmen? Hvordan? Den oljeplattformen. Hvordan? Åh, jeg kommer ikke på hva den heter. Det er en plattform hvor de driver på med de haien. Nei. Ja, den også. Ja, den er så, jeg tror den heter Deep Blue Sea. Den har jeg sett. Mange ganger. Ok, det har jeg ikke sett. Men jeg har sett en annen plattform. Det var jo Megafolon. Nei. Megadodon. Nei. Megalodon. Ja, Megadon. Megadon. Ja. Megalodon. Ja, Megalodon var det. Ja. Herregud. Megalodon. Hvordan av de to? Det er to filmer nå. Ja, det er en, men nå, jeg lurer på om det var noe russer, den var drittdårlig, så har du den hvor hvor haien ender opp på en strand, hvor alle de var badet, og så hadde jo haien også vunnet det. Ja. Ja, den har jeg sett. Ja, hva synes du om den? Hva de så av den? Det er under et år siden, så jeg klarer liksom ikke å huske alt som skjedde. Jeg må se den igjen snart. Ja, for den er faktisk ganske bra til årene. Ja. Jeg så den fordi at jeg er livredd for Megalodon, så jeg har sett ganske mange dokumentarer om Megalodon, så jeg måtte se filmen og Rubro spille i den. Jeg tror du på det. På Megalodon? Mm. Du er klar over at jeg har sagt at den hører til i Sør-Afrika på vestkysten. Det er rett sør for meg. Ja, ja. Har ikke du lyst til å litt skite på det, liksom det? Jeg har ikke tenkt å gå og se etter den for å se det sånn. Du Leo, har du lyst på en liten sånn cruise-ship-tur da? Nei! Men det var det vi hadde for denne episoden av Raft. Hvis du vil se mer, abonner på kanalen min, lik videoen, kommenter hva du syns om Raft. Tråk på bjellet under det hvis du vil ha Arslan eller legget videoen. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra! Ha det!